Dette er Hotel Continental i Oslo. Altså teaterkaféen, for de kafébrukende studenter kanskje kjenner det bedre som. Men dette er et veldig viktig og merkelig bygg 9. april 1940. I dette kvartalet, bak hotellet, ligger det en pianofabrikk. Og i bakgården til den pianofabrikken ligger NRK sine studioer. Altså NRK sine studioer og nyhetsstudioer ligger i samme kvartalet som Hotel Continental. Om kveld 8. april sjekker to mann inn på hotellet. Den ene er Nordahl Grieg, som skal bo på Hønefoss og skal inn til Oslo for å gå til tannlegen. Så han har sjekket inn på hotellet. Den andre heter Vidkun Quisling. Han bor i Oslo, men altså tar inn fra Villa Grande og reiser inn til, av en eller annen grunn, velger å overnatte på Hotel Continental. I gaten utenfor om kveld 8. mai går NS-folk og deler ut flygesedler, der det står noe sånn som at en voldsom kritikk av de andre politiske partiene som ikke har tatt hensyn til det norske forsvarsevnen, og at nå kan vi risikere å bli angrepet, det skyldes de andre partiene. Dette er altså før det tyske angrepet, og Quisling har sjekket inn på Continental. Vel, de går begge til seng, så med hotellfrokost neste morgen forteller Nordahl Grieg at han sitter og snakker med en venninne. Og mens han sitter ved frokosten, så kommer en tysker inn i rommet, og så spør han om herr Quisling er inne til frokost. Dette er altså før tyskerne kom til Oslo. Så går Nordahl Grieg til tannlegen, og mens tannlegebehandleren stikker tannlegen hodet ut av vinduet og ser tyskerne marsjere ned Karl Johan, og sier «Å, tyskerne er kommet!» Og Karl Johan, og Nordahl Grieg hopper ut av tannlegestolen og begynner å løpe rundt i Oslo etter å finne et sted han kan verve seg til forsvaret av Norge med en eneste gang. Det morsomme er jo da at det er jo noen som sier at Quislings statskupp var noe som skjedde spontant uten tyskernes vilje. Og det er mulig at det var tyske offiserer som ikke visste om dette, det er ganske sikkert. Men at det var forbindelser i Tyskland, det virker veldig rart at Quisling skal ta inn på hotellet, som ligger slik at han går ut gjennom kjøkkendøren og inn i NRKs lokaler på direkten. Og klokken 19:30 om kvelden, så gjør han jo det, og så gjennomfører han historiens første statskupp på radio. Erklærer regjeringen Nygaardsvold avsatt, og at han har nå dannet en nasjonal regjering. Men så skjer jo noe litt morsomt da. For han sitter jo da i studio, og kommer med denne kunngjøringen. Men i løpet av 9. april så dukker det en litt søkkvåt tysker opp på hotellet. Det er generalen som har ansvaret for de tyske troppene i Oslo-området. Han er blitt litt våt, for han var ombord på Blücher, som ble blitt senket i Drøbaksundet. Dette er jo noe som vi skal komme tilbake til. Det er altså general Erwin Engelbrecht. Og han skriver da om kveld et telegram til den tyske herledelsen, eller marineledelsen som ledte operasjonen, og sier: «Det er en fyr her på hotellet som påstår han er Norges statsminister. Skal jeg arrestere ham?» Så her er det jo altså åpenbar manglende koordinering.